Velkommen til Kreftkompasset. Det jeg som Lotta. Og det jeg som Ida. I dag skal vi møte Fredrik Grønningsæter. Han har tatt kontakt med oss, fordi han hadde kreft når han var 18 måneder. Mm-hmm. Det er nesten ikke jeg tenkt på, altså Nei. De pasientene, i Nei, helt tatt. Nei, jeg er helt enig. Og han skrev at han lurte på om vi hadde lyst til å høre litt om hvordan tiden er for han nå. Nå er han jo voksen, men hvordan dette har påvirket han, både på godt og vondt. Mm-hmm. Det vil vi jo veldig gjerne. Selvfølgelig. Og alle som tar kontakt synes jo vi er fantastiske. Ja, det gjør vi. Ja. Så ta kontakt med oss. Men nå kommer Fredrik. Velkommen til oss, Fredrik Grønningsæter. Tusen takk. Vi er veldig glad for at du kommer til oss i dag. Du har selv tatt kontakt med oss. Det stemmer. Det er hyggelig å få til å komme. Ja. Hva var grunnen til at du sendte en liten melding og spurte om din historie kunne være interessant? Så det er jo at den kreftdiagnosen jeg hadde som er retinoblastom, og det at jeg er mann og disse tingene her, er jo ting som sjeldent blir berørt når det kommer til dette å snakke om kreft, behandling og den type ting. Så hvorfor jeg ikke slår to fluer i en smekk? Både komme frem som mann og den myke siden der, og i tillegg snakke om en diagnose som ikke så mange kjenner til. Ja. For hva er retinoblastom? Kan du si noe om det? Altså, retinoblastom, slik jeg har forstått det, det er ikke jeg legeutdannet eller noe slikt, men det er jo at det er celledelingen i øyet som går litt bananas, og kan utvikle seg til å bli da svulster. Det finnes både bilateralt og på ett øye. Jeg var heldig og fikk den på ett øye. Og det er også den som ikke er arvelig, eller minst sannsynlighet for å være arvelig. Så det er rett og slett bare en genfeil, maks uflaks, som gjør at celledelingen i øyet i utviklingsfasen går litt bananas, og utvikler kreft faktisk bare i øyet. Mm. Så øyekreft er på en måte det som mange kjenner det til som det. Ja. Men hvordan oppdaget de det på deg? Og det er en litt sånn tilfeldig historie. Jeg var jo ikke mer enn 17 måneder når jeg ble operert. For det er jo en barnekreftsykdom, så det er jo ingen, jeg tror det er 4 år. Hvis du blir eldre enn det, så får du ikke den diagnosen, for det kommer kun før fylte 4. Mine foreldre hadde sett at det var et sånn rar, sånn hvitt blink i pupillen på mitt venstre øye, når jeg var liten. Litt sånn tilfeldig. Og på alle disse, husker jeg ikke, fotapparatene på 90-tallet, når det var sånn røde linser i pupillene, mitt venstre øye ble hvit. Som selvfølgelig ser litt rart ut. Og da skulle mine foreldre ta med min bror til øyelegen, for han skulle bare sjekke sitt syn. Og de ringte da og spurte om han legen kunne ta en titt på meg også, for jeg hadde sett noe rart i mitt øye. Og han sa, ja, den tar gjerne titt på Fredrik, og jeg ble med. Og han tok meg inn før min bror, som var den opprinnelige pasienten han skulle ha, og tittet på meg og leverte meg da tilbake til mine foreldre og sa, ja, kom og starte ut igjen. Så gikk det 10 minutter, og så kom da legen ut igjen, og bare fortalte mine foreldre at nå står de og venter på det på Riksen. Kjør. Og da var det jo bare å hive seg rundt, og kjøre i høy og hast til Rikshospitalet, hvor de da sto faktisk utenfor og ventet. Så var det da sett i gang, og morgenen etterpå så ble jeg operert. Oi. Så det gikk veldig, veldig fort. Det er ganske utrolig hvis du tenker på at øyelegen, hvor ofte ser de pasientene når du er så sjelden tilfelle? Nettopp, og det var det som var bra her. Denne legen hadde hatt sånne pasienter før, til tross for at det ikke er noe som var veldig vanlig. Så han visste faktisk hva han så, som gjorde at han kunne respondere så raskt og ringe rett opp til Rikshospitalet. Men den operasjonen da, hva innebar det at de fjernet øyet? Da fjernet jeg øyet, altså hele øyeeplet. Fjernet synsnerven, men beholdt så mye av muskulasjonen, altså muskler og lignende rundt øyet som mulig. For det var jo ikke kreftsykt. Og fikk satt da inn en korallkule i ansiktet. En korallkule, hva er det for noe? Det er et implantat de setter inn for å holde oppe ansiktets funksjon, ansiktets form. For ellers så vil det jo synke inn og rase litt sammen. Så det er satt inn sånn, hvor da, en korall er jo da porøs, så vi lar jo da vevet gro inn i det, slik at det på en måte blir nesten sånn del av kroppen. Er det den samme du fortsatt har der? Ja, den har ikke vært endret siden jeg var 17 måneder. Så det er ganske utrolig.
Men endrer ikke øyet størrelse liksom, når man blir større? Tydeligvis ikke. Den, altså, jeg har byttet proteser siden den gang, men ikke den kulen. Nei. Altså bak da, på en måte, protese bak? Ja. Du kan jo sammenligne protesen med en sånn halvmåne. Ja. Ok. Som da ligger som en liten sånn halvrunding over denne kulen bak. Ah, ok. Som ligger bak en slimhinne igjen. Ja. Så det ikke, du kan ikke se denne kvalkulen. Men den protesen som du har i øyet nå, for det, jo ikke, det går jo ikke an å se at ikke det der er et vanlig øye. Nei. Har de tegnet, eller hva har de gjort på den da? Det er håndmalt. Ja, det er det. Ja, det er jo helt fantastisk. De gjøres på øyeavdelingen på Ullevål. Grip heter de. Det er jo Maine Grip var en dame vi traff når jeg var barn som lagde proteser av plastikk. Ok. Som for alle som har behov for det er mye bedre enn glass. På alle måter og kan ikke anbefales det nok å bytte. Og nå er det hennes datter da, som driver det videre. Jobber på øyeavdelingen på Ullevål. Hvor de da tar en avstøpning av øyehullen din og sitter da og tegner for hånd. Med utgangspunkt i det friske øyet. Så det er helt enormt. Utrolig. Ja. Det er helt enormt. Ja. Og det var jo det innledningsvis her, som jeg spurte deg, hvilket øye er det som er kunstig? For jeg så det ikke. Nei. Så det sier jo litt hvor bra det er. Da. De er kjempeflinke, og det glemmer du jo selv også. Ja. Og det tror jeg er noe av det beste hvis du som har en protese, hvis protesen er så god at du glemmer din egen sykdom, du glemmer din egen situasjon. Mm. Det er jo noe gjort riktig, vil jeg jo tørre å påstå. Så det er ikke noe man tenker på sånn i hverdagen. Nei. Så det var jo dette fort gjort, hvis man kan si det. Ja. Men fikk det likevel konsekvenser for deg når du ble litt større? Ja, altså nå skal man jo... All kreftsykdom vil jo ha en form for konsekvens. Nå var jo jeg veldig heldig å slappe unna alt av cellestyrkene. Behandling, stråling, alt slikt slapp vi unna av. De var veldig effektive med å fjerne øyet, og bare et par dager etter operasjonen så dro jo overlegen som fjernet mitt øye, og hun dro til London med celleprøver og lignende, var i samtaler der for å se om det skulle ta noen videre behandling av det, mitt tilfelle, hvor de da kom frem til det var det ikke behov for. Så jeg har jo ikke vært noe mer i behandling enn det, men det var jo gjennom hele barndommen mye besøk på sykehuset i form av kontroller og lignende. For når det var kontroller nesten hver uke en stund, og så var det annen hver måned, og så var det par-tre ganger i året, og så gikk det intervaller. Jo eldre ble, jo sjeldnere ble det. Så har jo alltid farta mye på sykehuset. Og det er jo der det man kan kalle for en ikke-fysiologisk senskade, men det mentale og det sosiale, er jo at man gjennom hele oppveksten blir konstant minnet på at man er annerledes. Og den er nok, i mitt system, veldig vanskelig å svelge opp til over en viss alder. Når barn er små, så bryr det, er det ingen som bryr seg. Ikke det hele tatt. Barn leker med hvem de vil, og uavhengig av noen ting, men det kommer til et punkt hvor barn blir redd for forskjeller. Hvor de synes at det å være annerledes er skummelt, og de synes folk som er annerledes er omtrent enda mer skummelt. Og de er ikke redde for å ta deg på det heller. Nei. Så det var jo i noen gode år en del mobbing og sånn utestengelse og vanskelig. Det sosiale ble vanskelig. På grunn av øyet? På grunn av øyet. Du fikk jo skjellsord slengt etter deg. De ville ikke leke med deg. Det gikk jo rykter om at nei, du kunne ikke være nærheten av meg, for det øyet fikk øyekreft, for det var selvfølgelig smittsomt. Ja, ikke sant. Det er sånn typisk naive barneting, men de blir opphengt av det. Og det setter jo sine spor, og jeg tenkte ikke på det, men etter at jeg ble eldre, så skjønte jeg hvorfor i all verden. Jeg forstod ikke hvorfor jeg aldri ble bedre enn å bli fotball. Jeg skjønte ikke, jeg sparket til ballen etter beste evne, bomma hver gang. Og det ble jo først når man blir eldre, at man skjønner at man har jo ikke dybdesyn. Nei. Du har jo ikke det kryssynet. Så alle sånne sportslige aktiviteter, det forsvant litt ut av vinduet på et tidspunkt. Men så gjelder det å finne andre miljøer da. Og da gikk jeg inn og drev med teater i stedet for i mange år og fant mye gøy der. Men det er jo disse periodene hvor man som usikker barn fort blir offer for en form for mobbing og som setter seg. Men snakket du med noen om det den gang? Turte du å si noe til noen? Nei, hovedsakelig ikke. For hva skal man si? Og det er det vanskelig også.
man føler jo sånne øyeblikk at hva skal man si? Man tenker kanskje ikke over det, man, man sitter inne med inne det med seg i stedet for. Mm. Og det, jeg vet ikke hva jeg skulle gjort hvis jeg tenker tilbake på det heller, hva skal man gjøre? Men man kan ganske lett å se det etter, etterpå klokskapen. Mm. Selvfølgelig, alltid lurt å snakke med sine foreldre et eller annet sånt, men når det kommer til barn som har en sånn vanskelig oppvekst, så er ikke alltid barnet man skal se på hva kan du gjøre, men mer som hvilke faretegn kanskje foreldre må se etter, hva kan foreldrene gjøre preventivt for å forsikre at barnet får en god nok oppvekst da, i sånne tilfeller. I dette tilfellet så kunne det jo kanskje vært til hjelp at noen hadde kommet og snakket om kreft ja. I klassen, hva det er, og at, at man hadde fått lov å stille spørsmål om det og ja, spørre om det er smittsamt da, eller alle ja. De, altså ren informasjon rett og slett. Da. Det er vel gjort mye i et sånt tilfelle. Mm. Nå tror jeg nok at informasjonsgivningen har blitt mye bedre nå enn det var på 90-tallet. Mm. Det håper jeg inderlig. Men bare det å få fjerne noen sånne myter, og man slipper å måtte svare på det selv som 8-åring. Ja. For spørsmålet, hva feiler det deg, og hva skal man svare? Man vet jo ikke. Men var det så synlig? Altså, for de andre det med øyet ditt? Altså... Nei, men det ble jo en sånn forsøkt informert om fra skolen, akkurat. Sier det, ikke sant? Ja. At ja, Fredrik har ett øye, og så, ja. Og så ble det plutselig et tema. Ja, sånn, ja. For ellers er det jo liksom, hvorfor ser de det plutselig? Ja, altså, ja. Men igjen så ser du jo ofte ut som er skjeler, for det er det også mange barn som, ja, det gjør det. Som biter seg fast i, mm. og spør om. Ja. Og så hadde ikke jeg, var ikke jeg, noen år forkant så var ikke jeg redd for å vise at jeg var blind, for det var ikke noe skummelt i begynnelsen av skolegangen. Nei. Men når barn krysser femte klasse og lignende og blir mer fokusert på sånn ulikhet og den type ting, og ens egen usikkerhet i pubertetsalder også kommer frem, så blir det litt verre og verre. Ja. Og det er den som er tiden som er vrien. Før det så er jo skyldig barn, de leker uavhengig av hva. Men det er når folk begynner å bli opptatt av ulikheter, at mobbing kommer frem og at det begynner å bli vanskelig. Og så er det klart, når du hadde det så, når du var så liten, ja. Så er det jo fort gjort at det blir glemt også, og mange av dem som, altså du kjente jo ingen på den tida heller, altså kanskje babysang og sånn, men det var jo ikke akkurat noe kjente, du kjente dem ikke for å si det sånn. Nei, det er nettopp det. Så, og da er det lettere, men det er klart når det går såpass mange år, så glemmes det, og så var det jo bare som du sa, liksom sånn, det var bare å fjerne et øye, ikke ja. Sant? Og så ble det jo et forsøk på å prøve å informere, men kanskje på en litt klumsete måte da. Ja, og det er kanskje ikke informert godt nok. Du får på en måte ikke tilfredsstilt barns ønske om informasjon heller, ikke sant? Når det ble ikke informert om noen fra noen som hadde noen kompetanse på det. Nei, ikke sant? Og det tror jeg vi er flinke når barn får kreft mens de er i skolealder. Men når det her da har skjedd før, og det er jo virkelig noe å ta med seg, at det er fortsatt viktig å informere selv da barn som har hatt kreft før de begynner på skolen, at man tar med seg den informasjonen inn i skolehverdagen. Ja, absolutt. Og så er jeg litt opps på at det barnet mest sannsynlig, altså kan, det er ikke mest sannsynlig, fordi hvert barn er forskjellig, men vil kunne føler seg veldig sånn utestengt og føler seg annerledes. Og det blir jo en sånn ond tankespiral. Du føler annerledes, du tør ikke bli med på ting, og man begynner å lese andre barns signaler, kanskje på en feil måte, for du får jo disse skjemaene, dine kognitive skjemaer om at jeg er annerledes, og derfor leser du tegn i den, på den, med det settet også. Og så kommer du inn i en ond spiral hvor du nesten underbygger din egen usikkerhet med det som bakteppet. Men hva har det gjort med deg? Altså, hvordan taklet du det her? Jeg taklet det veldig dårlig noen år. Ja. Gjorde det. Det er kun nå i det senere aldre jeg har begynt å se tilbake med egen oppvekst og skjønte på en måte hvor langt nede jeg var. Altså, hvilke følelser man som 7-8-klassing sitter på en måte og sitter på tunge følelser som at man nesten ikke orker å leve lenger. Ting var vanskelig. Du... Som, ja, hva for noe, 11-12 års alder, sitter og rasper deg selv i armen, for du har noen følelser du ikke klarer å behandle. Og du vet ikke hvem du skal spørre, du vet ikke hvor du skal gå. Så ille var det? At ja, det, du liksom tenkte at du kanskje ikke ville leve, og at du drev litt med selvskading? Ja, faktisk, i noen år. Og så klarte man det å legge det fra seg. Og så etter som ble eldre, så begynner man på en måte å bli mer moden i hodet, og begynner å se ting på litt annen måte. Men det var noen år der hvor det var... Skikkelig ille. Men så foreldrene dine? Ja, og de igjen gjorde jo alt det de kunne selvfølgelig, og vi snakket mye om det, og det er noe som er viktig å ta opp etterpå også, nettopp det, dialogen. Men den usikkerheten jeg tror foreldre også føler på, når de heller ikke helt vet
hvordan man skal angripe dette her, og du begynner å spørre barnet ditt, men barnet bare, er bare benektet alt. Ja. Vil ikke snakke om det. Låser seg inne i sin egen mørke krok i hodet, ja, det her er ikke noe du vil snakke om. For du, man klarer ikke å sette opp ord på det. Og da blir man heller bare å låse det inne. Og nekter all hjelp. Selv om du får håndsutrekninger, så velger du ikke å ta det. Altså, du fikk det underveis? Ja, av mine foreldre, de prøvde jo å snakke om disse tingene her. Men man tok det ikke til seg det hele tatt. Det. Tror du noen kunne ha gjort noe annerledes? Altså, kunne man ha nådd inn til deg på noen måte? Ja, det er det skumle, for det er igjen etterpåklokskapen som... Men jeg tenker virkelig... det sitter folk der ute som kanskje føler det sånn som du gjorde ja. Da, nå. Er det noe man kan gjøre for å hjelpe? Altså, som forelder tror jeg nok jeg ville prøvd meg på en psykologtime. Hvorfor gå til fastlegen og spurt? Og kanskje bare som forelder å gå til fastlegen og fortelle om de symptomer du ser. Det du som forelder ser, og så får du ha en dialog med legen, finne ut hva som er best for ditt barn i den situasjonen. Men i hvert fall å begynne på en prosess og begynne å hente inn informasjon fra utsiden og så prøve å få i gang noen ting. Det ville nok vært et lurt sted å begynne. Og kanskje man med, kanskje ikke si tvang, men altså man blir pushet litt til å gå til en psykologtime, gå og snakke med noen andre om det. Og det er så klart å bryte gjennom den barrieren. Ja, for kanskje er det lettere å åpne seg for noen andre enn for foreldrene dine, for de er du jo så nær på en måte. Og det er jo, man vil jo ikke plage sine foreldre heller med de mørke tankene heller, for du vil ikke være noen belastning. Og det er også der er den igjen. Ja, det er mange som sier det. Ja. Du er redd for en belastning for andre, så sitter man i dine mørke tanker, når du sitter og tenker på at du ikke lever lenger, og så begynner du å tenke på hva vil det gjøre med dine foreldre. Nei, du vil ikke utsette dem for det heller. Nei, så går det den veien. Ja, så sitter man, du vil ikke påføre dem det traume. Så sitter man der da, i en sånn emosjonell limbo, hvor du får ikke utspring for noen ting, og du får ikke gjort noe med det, fordi du, uansett så er du en belastning for noen. Og det er en veldig ubehagelig følelse å sitte på. Hva var det som gjorde at du kom deg liksom videre og litt ut av denne situasjonen? Jeg var veldig heldig med at jeg kom inn i et veldig godt miljø på ungdomsskolen. Okay. Jeg ble en veldig tett guttegjeng som jeg gikk i klasse med. Som fjernet mye av de emosjonelle, sånn, i hvert fall den daglige påminnelsen for at jeg var blind, og at de var, sånn, var en trygg, god guttegjeng, en sånn typisk pubertetsguttegjeng. Men det var på en måte helt ok. Alt var greit. Det var liksom ikke noe sånn fokus på det. Men det var jo alltid bak der. Ja, i ditt hodet, men tror du det var det hos dem? Nei, overhovedet ikke. Og da begynner så mye med selvironi. Det var jo min store avvæpner. Ja, ble veldig klovnet rundt det. Tullet masse med det. Jeg var den som dro de spøkene før noen andre kunne gjøre det, bare for en form for avvæpning. Men også for, det var ikke så farlig. Nei. Og holdt på med det i mange år, og syntes det var veldig moro. Til en dag i dag, hvor nå er det ikke noe problem lenger. I det hele tatt. Men du må gjennom disse her begynne å tulle, tørre å tulle med det selv. Bruke humor. Bruke humor med det. Jeg husker i russetiden, så var det en kompis med meg som skulle på toalettet på forspill. Og da puttet jeg protesen min i øllet hans, mens han var borte. Nei, det var ikke så farlig. Ja, men nå skjønner jeg hvorfor ikke du skal ha vann. Og det ølet var jo så mørkt, så han så jo ikke det. Nei. Før han kom i bunnen. Altså, det er så, et sånn ekstreme tilfelle av ekstrem galgenhumor og selvironi på det. Det er vel den eneste måten å gjøre det for, tror jeg. Ja, det er fantastisk. Det er ikke gebbig, så det er øyer. Ja. Bruker det man har. Ja. Så var det jo, men det var jo mye søke. Man hadde jo ofte lyst til å være i puberteten og være populær blant jentene. Ja. Men det ble man jo ikke heller. For du ble han i sånn spesielle fyren som aldri spilte fotball, og du var ikke spesielt sportig. Det var den type ting som var vanskelig. Så du var aldri populær, og det merker man jo etter hvert at man har et behov for å få en form for anerkjennelse. Og den var vanskelig blant jentene frem til man, og det var vanskelig gjennom videregående omtrent. Frem til jeg flyttet til Oslo. Ja, og det er kanskje da jentene også begynner å ikke bry seg nettopp. Om utseende lenger, men man nettopp. Ser litt videre bak. Og i hvert fall ikke sånne små detaljer som et øye. Ja. Jeg husker jeg var en av de første på hele min videregående som kunne anlegge skjegg, og det brukte jeg for alt det var vært. Ja. Så jeg ser tilbake nå, så har jeg 3 år av videregående bilder hvor jeg har sånn skjeggstripe på haka. Ja. Det ser jo ikke ut i dag, men du måtte jo prøve på det man hadde da. Mm.
Men ble du liksom venn, sånn, sånn tullegutt som alle jentene likte å være venn med liksom? Når du... Jeg tror ikke jeg vil si det heller, ja. Egentlig. For jeg, man fant liksom, i hvert fall, det er jo ikke, så jeg ikke tillegger det på noen kreftgreier, men altså, man føler seg så annerledes hele tiden, så jeg fant det veldig vanskelig å finne et miljø. Vi hadde dette miljøet på ungdomsskolen, som var veldig godt. Men da jeg kom på videregående, så funket jo ikke, så datte jo det miljøet litt sammen. For på ungdomsskolen så henger du med det i nærmiljøet ditt, i det området du vokser opp, men når du tar steget til videregående, så går du ut på et større område, hvor folk fra forskjellige steder av byen kommer. Ja. Og nå er jeg jo oppvokst i Kristiansand, og da skulle jeg gå på en av de største videregående skolene i landet, uten noe stor tilknytning til de kompisene jeg hadde, å finne miljø på nytt. Den var vanskelig. Og da ble det en veldig sånn søking for min del etter et miljø å være i, som jeg aldri helt fant. De første, i hvert fall første året på skolen, så var det ok. Andre klasse på videregående var ordentlig ille. For jeg fant ikke min plass i det hele tatt på skolen. Da hadde jeg begynt å drive med politikk på fritiden, hvor jeg virkelig fant en plass å være. Hvor det var ikke fokus på hvem du var, men det var fokus på dine kunnskaper med argumentasjon og retorikk og politisk teft, som for min del funket veldig bra og var kjempegøy i mange, mange, mange år. Jeg holder på med det en dag i dag og stortrives med det. Men på skolen så ble det vanskelig, og det medførte jo at jeg datt litt ut av miljøet, begynte å skulke, begynte å trøste, spise noe ekstremt, så det gjorde at jeg la på meg veldig mye mer, som igjen ikke bidro til min popularitet, veldig spesielt. Og ikke selvbildet heller. Nei, nettopp. Man graver seg ned i en sånn, og det er veldig farlig når du begynner å trøste, spise for trøstens skyld, for da begynner du å trøste, spise fordi du trøster, spiser. Ikke sant? Da sier seg selv, den spiralen der, den kommer du ikke unna med en gang. Og så var det jo tredje klasse, det er det veldig bra, det kom inn i et godt miljø igjen, og skolen gikk kjempefint. Og så flyttet jeg til Oslo i ettertid, og begynte å studere her, hvor alt egentlig har vært veldig bra. Ja. Traff et miljø som var veldig fint. Så det var liksom å komme seg gjennom videregående på en måte, det var da ja, etter det så løsnet det? Det var det, så slutten av barneskolen var veldig vanskelig, for da visste du ikke helt hva man følte på, den du har følelse i klasse etter ord på, men også videregående var vanskelig, for da vet du hva som er problemet, men igjen så er det litt sånn pubertal i tankegangen også, som gjør at du synes det er vanskelig å finne trøst, du tør ikke snakke med noen om det. Og det er vanskelig. Mm. Og det er jo noe i, hva sier jeg for noe, noe i ettertid, jeg har snakket mye med mine foreldre om dette. For at vi prøver å forstå på en måte disse årene som gikk. Og det er vel det viktigste jeg kan komme med tips, er snakk ut om det. Uansett hvor flaut det er å snakke om, så snakk. Tør å snakke, det er jo ikke skummelt. Hvor folk, du har alltid folk rundt deg som er villige til å høre og villige til å på en måte være trøst. Men jeg vet ikke om det. Det er sikkert sånn guttegreie at du skal være tøff og maskulin, og du skal ikke være myk. Men jo eldre har blitt, jo mer har jeg satt pris på den siden. Ikke at du trenger å være den hver dag, men det å ha den muligheten å kunne faktisk ta den mykne siden av og til og la deg gi deg selv tillatelse til å føle på ting. Hvis du sitter og holder ting inne, så blir det som en sånn trykkoker. På et eller annet tidspunkt så vil det gå gærent. Men hvis du lar deg selv føle på ting fra en tid til annen, da, og kjenne litt på det, og så, da har du kjent på det, føler deg bedre, og så tenker du føle på det mer på en stund. Jeg tror det vil være en mye sunnere måte å gjøre det på enn det jeg gjorde. Men føler du en lettelse når du snakker med mor og faren din om det her, når dere har kunnet snakke om det nå? Gjør det bedre? Får du det bedre? Ja, for det er jo hyggelig å prate om, for det var jo år hvor det var mye gøy også. Det er ikke alt med denne oppveksten min som har vært ille i det hele, langt derifra. Det har vært masse moro. Og selv som liten år skulle jeg snakke med mine foreldre om det, men for da var jo på videregående så var kreftdiagnosen, og det var jo en ting av det som var lett å snakke om, men så var det jo alt det andre igjen som man synes var vanskelig å komme opp på. Men det er alltid godt å snakke om det. Jeg vet at mine foreldre, og spesielt min mor, setter veldig pris på å snakke om det. For jeg var jo 17 måneder gammel når jeg ble syk, og det, så står det som ja, barn nummer to på 17 måneder som er farlig, farlig, farlig sykt, og kan risikere å dø uten behandling. Det er jo et ekstremt traume.
Klart det. Og det er for oss begge to å snakke om det. Mm. Og vi hadde jo alle våre turer til Ullevål og Rikshospitalet, og alt det vi gjorde sammen, det ble som familieprosjekt, som også har vært veldig fint. Absolutt. Husker broren din noe av dette? Ja, men han har ikke snakket så mye med det om. Men mine foreldre var veldig fokusert på å beskytte han fra det. Så når vi var mye på Riksen i ettertid, så var jo han innlogert hos venner og familievenner og sånne type ting. Og hos familie, som tok på en måte litt vare på han. Hvor mange år eldre enn deg var han? Og han er fire år eldre. Mm. Så han tenkte ikke så mye på det på samme måten som det... Jeg tror han hadde, altså, jeg har hørt at han hadde veldig greit. Han var plutselig masse overnattingstur hos venner og holdt på. Han, så jeg tror han var veldig fornøyd. Ja. Og ikke tenkte på samme måten. Nei. Men så bra at han ikke føler liksom at han blir skjøvet bort. For det hører man jo også, ikke sant? Ja. Man bare blir plassert, så vil man jo egentlig være med, og så skjønner man ikke hva som skjer. Nei, nettopp. Så blir det en sånn negativ greie i stedet for en fin, da. Ja, absolutt. Så det er jo... Det kan da umulig være enkelt for en småbarnsfamilie å gå gjennom sånne traumer som det. Men så var igjen, også denne diagnosen jeg hadde, det var så lite behandling, som at vi var fort hjemme igjen, på godt og vondt. Så familiesituasjonen var jo... Så, ikke så berørt, kanskje? Nei, det var noenlunde normal. Det var jo bare noen dager etter operasjonen, så var mine foreldre igjen hjemme, alene med en 17 år gammel baby med protese, som ikke var lett for de. Men kjernefamilien var jo sammen. Vet du om foreldrene dine har vært redde for at du skulle få tilbakefall, eller at har de bekymret seg mye? Ja, det tror jeg nok de har. Mm. Men igjen, så er det som man velger å ikke tenke for mye på det heller. Altså, du får ikke gjort noe med det ene veien eller den andre. Så man skal ikke bekymre seg unødvendig, tenker jeg. Men det har vært veldig mye fokus på arvelighet. Okay. Hvorvidt dette er arvelig fra meg og nedover. Og tatt noen gentester, og de har sjekket seg, hele familien har sjekket seg, og det har vært mye sånn nervøsitet rundt det. Men har det vist seg, har du fått noen resultat på det? Mest sannsynlig, etter alt sannsynlig er det ingen arvelighet i det hele tatt. Mm. Men det jeg har fått høre er at den dagen når jeg bestemmer for barn, så vil jeg kunne opplyse legen min om dette. Om man da kan gjøre noen tiltak i begynnelsen, og overvåke og se. Mm. Og nå har jo behandlingen for sånn den type kreft også blitt så mye bedre, at man kan gå inn i et mye tidligere stadie, og gjøre mye mindre alvorlig behandling enn å måtte faktisk fjerne døye. Okay. Du kan gå inn på et tidlig tidspunkt, du kan ha noe stråle, noe nedfrysning, det er flere behandlinger nå, som du kan ta på tidligere stadie. I mitt tilfelle så var jo øyet så fullt av svulst, at det var på vei på synsnerven, så det var liksom ikke noe snakk, det var ingenting å redde. Nei. Og da var det jo bare å ta det. Hvordan påvirker det deg rent sånn fysisk i dag, det der med at du ikke ser på et øye? Har det, bortsett fra at du ikke ser Kjetil som står på øyne? Nei, altså det er ikke noe problem egentlig. Nei. Det er litt sånn småtting her og der, men nå har jeg, de legene påstår også det at mitt syn forsvant gradvis. I den perioden har jeg begynt å lære meg å gå. Åja. Ja, for det kan være vanskelig. Ja, så når du fikk kreft så du ikke på det øyet lenger, eller? Nei. Jeg hadde ikke noen evne til å kunne si fra at nå ser jeg ikke. Nei. I det hele tatt. Og jeg lærte jo å gå den våren, når jeg var rundt et år. Og på sensommeren så ble jeg operert. Ok. Så mest sannsynlig så har jeg da lært å gå med et mer og mer svekket syn. Ja. Sånn at jeg kan tilvende meg til det for veldig tidlig alder. Så det å gå har jo på en måte aldri vært noe problem. Men man blir litt sånn var på milsene sine. Ja, men gjør sånn da. Og det går veldig greit. Jeg var litt stresset for det. Liksom, kan man egentlig se? Jeg ble litt stresset for det, men i dag så har det kommet nye regler etter jeg tok sertifikatet. Som gjør at jeg måtte ha noen flere legetester og lignende for å sjekke om jeg kunne kjøre bil. Okay. Men for min del så måtte jeg bare ha en legeklæring for legen. Ja. Og sa at Fredrik er flink, så det går greit. Du ser jo det meste da, du må jo bare vri på det. Det ene er jo når du skal, når du skal flette og blindsona, så kan du ikke bare snu nakken. Blindsonen blir litt... Ja, den er betydelig større. Den er faktisk blind. Ja, faktisk. Så skal man flette inn fra høyre inn i venstre, så må du faktisk vri hele overkroppen rundt for å se.
Og det fikk jeg som pepper for å kjøre læreren når jeg kjørte bilen, for da hadde jeg tendens å dra med meg rattet til venstre også. Som kunne skapt noen litt sånn ubehagelige situasjoner. Ja. Men det har gått veldig greit. Aldri vært ut for noe trafikkuhell i det hele tatt. Så det er veldig... Og du går ikke bort i ting, eller sånn? Altså. Nei, det hender hvis jeg er liksom småstresset, at jeg har prøvd å sneie et hjørne, så treffer jeg noen med skuldre. Ja, det gjør vi også. Og så det er ikke noe verre enn det. Så jeg tror når veldig mange, når jeg forteller det, er blind på at jeg har ikke det kryssyn, så har ikke dybdesyn, skal de begynne å holde seg for et øye, så skal de begynne å gjøre aktiviteter, som for de er veldig vanskelige, for de er ikke tilvent til det. Men mitt største problem er jo trapper. For de kan av og til se flat ut. Du ser ikke at det faktisk er trappetrinn. Og det verste med det er disse noen offentlige bygg som har en sånn merking av trappekanten. Men så er det en sånn 1 centimeter inn på trappa. Den er ikke helt på kanten. Så ofte har han tegnet som å måtte sette hælen på kanten på trappetrinn over, og så holde på dette nedover. Men utover det så har det ikke vært noen store problemer. Og vokste opp på Sørlandet og hadde båt hele oppveksten og hoppet i land på holmer og skjær med tau og holdt på. Så det har jo vært veldig normalt sånn sett. Det eneste var dette med ballspill. Ja, og det er klart en veldig, veldig sånn viktig ting. Det er bare fysisk. For altså, unger, ja. Men for unger, ellers så blir du utenfor hvis du ikke driver med idrett. Det er nettopp det. Å løpe rundt og alle kids har blitt flinkere og flinkere i fotball. Jeg skjønner, jeg sparket alt jeg kunne. Jeg sparket ren luft. Eller det teiteste, jeg spiller volleyball på gymmen. Prøver å slå fingerslag, så en sender opp meg og får ballen i nesa, for du har hendene for langt fra hverandre. Ja. Altså, det er sånne småting som det. Men og tenk deg at det skaper, ikke sant, at begynner folk å le. Ja, men det var det. Heldigvis skjedde det ganske tent på videregående, hvor man hadde selvironien nok til det, så den som lo høyest når det skjedde, var gymlæreren. Så det var jo, det var egentlig veldig greit. Men så er det jo det at man får utfordringer, som i idretten, jeg husker min første gymlærer på videregående var tidlig fotballspill, var veldig ballfokusert. Og jeg skulka hver gymtime, for det var alt ball uansett, og jeg sa at det her sliter jeg med, og så var det lite forståelse for det. Ja. Det er små ting som egentlig blir veldig stort. Det er det. Ja. Som kunne vært så enkelt å gjøre noe med. Ja. Absolutt. Og etter hvert så fikk jeg en ny gymlærer, av naturlige årsaker, og han ba, ja, du er ikke glad i fotball, det er helt fair. Ja. Stikk og tren på styrkerommet, du. Så kan du ha det fett der, så... ser mye du har å ta benkpress etterpå som en liten øvelse. Altså, tilrettelegge litt sånn. Men det er noen endringer som har vært i skolen siden da, at det er ikke gymnas, altså det er ikke gymmen lenger, det er mer sånn kroppsøvelse, hva de kaller det for noen ting, som skal være med en oppfordring til fysisk aktivitet, mer enn ferdighetsmåling i fotball. Som jeg tror nok er en smart ting i hvert fall for de oss som er svaksynte. Idrett passer jo ikke for alle elever. Jeg husker jo det i klassen, at man hadde jo noen som liksom, ja, de skulka sikkert, ikke bare for at de hadde en grunn, de fant noe på liksom også, nettopp fordi at man var dårlig i ting da. Nettopp. Det er alltid valgt sist og alt det her. Det er de greiene der. Og det skjønner man jo ettertid, men fordi at du ikke var blant dem, så tenkte man kanskje ikke så mye over det, ikke sant? Nei. Men det var bare sånn, hun blir aldri være med. Jeg skjønte ikke hvorfor. Eller løpstester, eller turning. For det går jo... Alt var feil, ikke sant? Ja, det baker seg inn i hverandre, da. Mm. Du er ikke med på Løkka å spille fotball når du er liten, og så blir du litt liten og sjukk, og så blir du dårlig og dårlig form, og så er ikke løpetesten så himla gøy heller lenger, for du vet jo at du kommer inn sist. Ja. Det blir en sånn ond spiral på hele greia. Mm. Det er jo enda... Tenk så mange, eller så mye det har påvirket... For vi sa i starten her, ja, men du var jo bare en liten operasjon, og så fjernet øya og satt inn et nytt. Men det har jo likevel, gjennom hele oppveksten din, påvirket deg på veldig mange måter. Da. Det er det, og det er så mye snakk om fysiske senskader og alt dette her. Og det er jo bra, og det fysiske senskader er et reelt problem, altså klart. Men det er, hva for barn som opplever kreft i tidlig alder, så har jeg nok mistanke om at det er litt lite forskning og litt lite fokus på dette med hvordan det påvirker deg senere. Mm. Det er kjempeviktig at det er fokus på det, eller at man vet det. Mm. At selv om du hadde barn eller kreft når du var 1 år, så tenk på hva det betyr når du blir litt større. Det har en påvirkning. Ja. Det har det. Og det er sosiale for deg liten. Når du starter ut på dine år i barneskolen, at du blir stemplet som annerledes og utenfor, så drar du med deg det gjennom alle dine år. Og man har jo en ekstrem usikkerhet inni seg som følger det. Gjennom hele oppveksten, egentlig.
det var ikke før opp i 7 år at man begynner på en måte å lære seg å og jeff, og bare tenker at, ok, men vet du, drit noe i det. Mm. Gi meg faen, stor. Ja, nettopp, og det å lære seg, litt, lære seg det også, det tok meg mange år. Ja. Og så tenker jeg at flest er jo liksom usikre i seg selv. Ja, absolutt. Og så får du det her i tillegg. Mm. Det blir jo dobbeldose. Altså, ja. Det er ikke lett. Puberteten er ikke lett fra før av. Nei. Og så skal du i tillegg få vite at du er upopulær, og at du er teit, og du er blind, og du alle de regnene der. Mm. Det er jo ikke noe så veldig, veldig, veldig bra i utgangspunktet. Og så begynner man på en måte å altså, hvor lett det er å begynne å utforske med ting for å prøve å bli populær. Mm. Ja. Hvor, for alle barn er jo, eller ungdommer vil jo ha den bekreftelsen på at de er populære og henger i det miljøet. Mm. Det er så lett å fort begynne med festing litt for tidlig. Lett å begynne å prøve med røyking og den type ting. Alle sånne type ting blir tidlig, fordi du tror at det vil gjøre deg populær. Mm. Sammen med seksuelle aktiviteter også. Alle gutter, du har den teite guttegreien om at jo tidligere du debuterer, jo fetere er du, ikke sant? Mm. Som selvfølgelig også har en påvirkning. Mm. At du begynner å bruke andre virkemidler enn det fysiske på å være poppis. Mm. Som kan være en farlig vei å gå. Mm. Hvis du ikke helt tror skikkelig. Fordi den smale stien er ganske smal fra før, det er lett å havne ut for. Var du litt ute og kjørte der en periode, eller? Nei, jeg var på noen fester og den type ting. Og jeg hadde mine perioder rundt om en sånn noe, men jeg rørte aldri, altså jeg drakk noen øl og røykte noen sigaretter og den type ting. Men jeg dro aldri noe lenger enn det. Nei. Og jeg har venner meg som gjorde det. Og jeg merker at nå er jeg veldig glad for at jeg ikke hang på det. Mhm. For den usikkerheten gjør da at du finner sånne miljøer som du tror er gode kompiser. Så henger du med de, og så ender du opp med å gjøre sammen med tralten, og så hamner du helt ut på. Det går så fort. Mm. Og det er så farlig. Men der hadde jeg heldigvis mine foreldre å snakke med om den type ting. Mine foreldre var kjempestrenge med meg på oppveksten også. Mm. Og det er jeg veldig glad for i dag. Husk min mor og hennes favoritting å si, var at jeg bare ikke lyv var det første. Og hun visste alltid hvor jeg var henne. Ja, ja. Og hun pleier alltid å si at jeg sitter og jeg lusker rundt i vinduer og ser etter deg også. Og sånne små skumle greier som det, men ja, du holder seg litt nakkeskinn også. Mm. Men jeg tror vel det er det viktigste for foreldre som har barn med kreft, eller kreft generelt. Det er bare det å snakke om det. Ha den dialogen. La det selv være følsom. Jeg tror det er det viktigste å si, fordi mine foreldre var veldig fokusert på det. For det var det tipset de fikk av legene på Rikshospitalet etter å være ferdig også. Mm. Altså, hvordan skal vi, når du som forelder har med deg en 17 år gammel baby hjem som er nyoperert, og du står der en million spørsmål, for det gikk jo på under 24 timer, så var du ferdig operert. Mm. Det er mye informasjon på liten tid. Og det eneste hun, legen sa, Randi Tranheim fra Rikshospitalet på avdelingen der, hun sa det at det beste det kan gjøre er bare gi masse kjærlighet. Mm. Det er et veldig godt råd. Det er det. Mm. Det er det viktigste. Gi masse kjærlighet. Og som hun sa, altså, og vend til med at han er blind. Ta på han på venstre siden av ansiktet. Okay. Eller på kroppen. Ja, så du ikke glemmer siden. Så ikke glemmer at den siden. Ja. Og bare sånne små enkle ting som det, mm. er det viktigste. Og men, man kan jo ikke be om så mye mer heller, egentlig. Nei. Du er faktisk en baby. Ja. Altså, du er 17 måneder. Det er liksom, nærmest nyfødt. Ja, faktisk. Men hva har det her gjort med deg? Åh, det er jo et veldig, veldig godt spørsmål. Jeg tror nok at jeg har gjort mye med at jeg tør å prate om ting. Jeg har ikke alltid behov for å være han tøffe fyren. Ja, det er skjegget og litt sånn røff. Ja, men man har fortsatt en mykere side. Og det tillater seg å være det. Prate om ting. Jeg er ikke redd. Altså. Og igjen, man takker livet alt så høytidlig heller. Man vet at livet fort kan ta en ganske stygg usving. Og hvor lett det går ned den andre veien. Så det har lært meg veldig at ikke ta ting så veldig seriøst. Som du sa i sted, gi litt mer faen. Det her prestasjonstingene alle kids har gått med i dag, og dette her, det bryr ikke meg så veldig. Det viktigste er bare å ha det godt med seg selv. Og det har alltid vært et veldig stort fokus for min del. Mm. Enkelt og greit.
Man kommer godt ut av det til slutt. Du fikk kjæreste til slutt? Gjorde det. Hvordan skjedde det? Holdt jeg på å si? Og det var faktisk Tinder, hvor enn så gøy det var. Ja. Ja. Og hun er jo sykepleierstudent. Ja. Så etter hvert så fortalte hun meg at ja, hun hadde sett jeg var blind på bare bildene mine på den profilen. Ja. Men hun turde ikke si det med meg en gang. Nei. Og du sa heller ikke noe? Jo, faktisk. Ja, du gjorde det. Ja, fordi, og det er en sånn ting jeg føler på enda. Jeg vil heller at folk skal tro jeg er blind, eller vite at jeg er blind, ja, enn å tro at jeg skjeiler. Åja, sånn. Åja, ja. Akkurat, ja. Ja. Enkelt og greit. Mm. Jeg synes det er bedre, nei, men jeg skjeiler ikke. Nei, jeg er faktisk blind. Det er en protese. Det er plastikk. Ja. Du kan slå på det med en penn, og så lager du en plastikklyd. Altså, sånn type ting. Ja. Sånn artig dating. Ja, veldig bra. Ta ølglass og så dunk litt i øyet, så kan du bare få vise et poeng. Ja. Altså, nei, det er sånn type ting bare å snakke om. Ja. Å ha... Men da var ikke det noe problem lenger? Nei, eller? Ikke det helt tatt. Nei. Ja, nå er jo hun også en veldig fin jente da, som... Og hun er jo veldig glad i, som sier, hun er en ekstrem sånn, sykepleier-nerd, og synes det er kjempegøy. Mm. Så hun ble bare mega fascinert. Ja. Mm. Og det var ikke noe skummelt med det i det hele tatt. Men hun så jo deg som ja, person. Ja, nettopp. Altså ikke det øyet på nettopp. En måte. Og det er vel, det er jo noe, man tror jo selv at det er et mye større problem med det det egentlig er. Ja, for da tenker jeg, hvis du hadde liksom fått gått tilbake til han gutten da, som på 12-13, som satt der og selv skadet seg, og ikke kanskje hadde så veldig lyst til å leve, og kunne liksom sagt noe til han, at, vet du hva, om 10 år så betyr det her ingenting. Det er nettopp det. Ja. Det er, man skulle gjort mye for å vite det da. Ja, tenk om man kunne gjøre det. Men igjen, så er jo, det var jo, ufattelig vondt når det sto på. Ja, klart det. Men i dag, så altså det, alt det her med kreftdiagnosen, det har fått meg til å få meg til den her i dag. Mm. En person er egentlig ganske happy med. Så det er liksom ikke, man må skal liksom ikke dvele for mye med det vonde heller. Det viktigste er å ta lærdom av det. Mm. Og tørre å snakke om det, og prøve å gjøre sin, altså prøve det man kan for at andre ikke skal oppleve det selv. Tørre det, og så bare ta og snakke om det, så hva? Ok. Så, vi hadde jo en sånn organisasjon som dessverre ikke er lenger, som heter NIFE, Norsk Interesseforening for Insulerte. Hva betyr det? Det er altså, en organisasjon for vi som hadde operert ut et øye. Ah. Det var en interesseorganisasjon, den er dessverre ikke noe lenger gående. Men det var veldig fint, for da var det noen som kunne møte en gjeng i alle aldre. Vi hadde møter, og det var veldig viktig for mine foreldre, spesielt min mor, å treffe andre i samme situasjon. Og der traff du jo andre, og du hører, og der er det jo mye fyrverkeri blant annet, som er årsaken til at mange andre mister øyet. Ja, ja, selvfølgelig. Som gjør at jeg personlig er jeg veldig imot fyrverkeri, jeg synes det er det dummeste venn gjorde. Så la fulle mennesker leke med eksplosiver. Mm. Det går jo ikke. Men det å møte andre i samme situasjon, og kunne bruke sin opplevelse og snakke om det. Så da har du møtt en del andre som har... Det samme som deg. Ja da, det har jeg. En annen årsak. Det er ikke så mange med kreftdiagnosen. Nei. Alt fra, ja, som jeg sa, fyrverkeri til barn som lekte med fenghetter de fant veien hjem fra skolen. Barn som datt i strikket til skolen til mora si. Altså, sånne, ganske fæle ting. Ja, det er jo. Og også voksne som i arbeidsulykke har mistet øyet, eller voksne som hadde vært uheldig med fyrverkeri. Det er ikke bare idioti, men faktisk. Nei, det kan jo skje ting. Det er uheld. Ja. Mm. Og det å snakke om det, jeg tror alle hadde syntes det var godt. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Fordi du treffer ikke så mange som har et øye. Nei, det er sant. Og det... Men hva er grunnen til at ikke det er lenger? Er det ingen som driver det? Nei, sak var det. Jeg tror det var litt manglende interesse. Det var jo hadde noen veldig gode, veldig, veldig gode initiativtakere på slutten av 90-tallet, begynnelsen av 2000-tallet som startet det her og drev på. Men så falt jo, de var jo godt vokse mennesker, så de falt jo av etter hvert. Ja. Og så ble på en måte momentum, det døde litt bort der da. Ja. Så var det ikke så mange, så var det jo, og så datt litt bare litt fra hverandre. Mhm. Men det er jo litt generelt det der at det er ofte greit å snakke med andre som har det samme som en selv, da. Uansett diagnose eller problem, så er det ofte godt. Det er akkurat det. Ja. Og ikke minst sånne arenaer som dette her, da, når det er at du holder på podcast og snakker om ting, og det å ha gjester som tør å snakke om det. Og jeg håper jo at det er noen som kanskje har et øye, eller har vært gjennom retinoblastom eller andre type ting, så kan høre det her og føle seg kanskje litt mindre ensom da. Mm. Spesielt for foreldre. For igjen, for det er en barnekreftsykdom. Ja. Men det er for foreldre å høre at det går greit. Mm. Bare
prat og gi barnet masse kjærlighet, så ordner det seg. Men det du sier der er jo generelle råd for folk som har barn ellers også. Altså, ja, du beskriver jo liksom hverdagen. Ja, absolutt. Ja. Og det man håper på, for det skal jo helst være en hverdag. Ja. Men det er jo så mange foreldre som synes det er ubehagelig. Jeg har møtt det også. Foreldre synes det er skummelt med barnets kreftsykdom. Og ikke ønsker å anerkjenne det. Og avskriver det hele som en mareritt, og så vil de ikke helst forholde seg til det mer enn det. Mm. Og hva gjør det da med barnet som da får en enda større følelse av usikkerhet og ikke være adekvat på noen måte? Det er jo foreldrene som former barnet, som må jo være ute med det og tørre å snakke om ting som er ubehagelige. Mm. Og der trenger også foreldre gode støttespillere i helsevesenet også på at lære opp. Hvordan skal du snakke om det her? Mm. Hvordan skal det, hvilke tiltak kan dere gjøre for å lære dere å ta vare på barn best mulig måte? Da? Mm. Men har det her påvirket ditt yrkesvalg? Ja, det har jo det. Jeg har alltid vært veldig opptatt av det offentlige. Jeg har alltid likt det. Jeg drev med politikk i mange år. I dag så sitter jeg jo som vara i bydelsutvalget på Sankthanshaugen. Og jeg var en periode leder for... jeg er jo aktiv i Høyre i dag. Da var jeg jo formann en periode for Vest-Agder og Unge Høyre. Og holdt på, synes jeg var spennende. Og begynte å flytte til Oslo, begynte å se på BI, tok et år finans, skjønte at det var ikke helt det jeg ville gjøre. Hoppet da over på bachelor i økonomi altså, og PR da. Det som da het PR og markedskommunikasjon. Nå har det studiet byttet navn. Mm. Og endte da opp i helsevesenet. For jeg visste at helsevesenet er den ting jeg alltid lyst til å jobbe med. Enten da i helse i en eller annen grad, om det så var på en måte for et helsedepartement eller som politiker. Eller jobbe på et sykehus. Så hva er det du gjør på sykehus, eller? Og hvor er det du jobber? Nå jobber jeg da på Lovisenberg sykehus her i Oslo. Og jobber da med tolketjenesten. Ja, så bra. Ja, for det er... Det var en ting var litt sånn tilfeldig, jeg begynte akkurat der. Men det var jo et helt nytt fagfelt for meg som var helt nytt. Jeg har ikke tenkt så mye på at det er jo så mye informasjon som gis i helsevesenet som lett kan glippe om man ikke har den faktisk språklige forståelsen, og det legger til rette for det da. Det er superviktig. Det er kjempeviktig. Og nå er jo da Lovisenberg et lokalsykehus for sentrumsbydelen i Oslo, hvor det er høy andel av fremmedspråklige. Og det at de da skal få sine rettigheter ivaretatt med krav om forståelse, krav om samhandling og den type ting, så må de også ha en felles språklig forståelse også. Mm. Så det er kjempefint. Så flott. Har du noen andre ønsker og planer for fremtiden? Ja, nå har jeg vel lyst til å ta en mastergrad i helseledelse etter hvert. Jeg har lyst til å bli i helsevesenet. Jeg kan ikke se for meg å gjøre noe annet. Enten jobbe med politikk innenfor helse, eller jobbe i helsevesenet. Nå trenger også helsevesenet flere og flere folk også. Det blir jo bare mer og mer behov for gode helsetjenester. Flere og flere, mer større belastning. Vi trenger flere og flere gode ansatte i helsetjenesten også. Så jeg har jo alltid lyst til å bare fortsette å jobbe der, innenfor ledelse, i en eller annen grad. Tror du blir politiker, ja. Helseministeren sitter foran oss. Ja, vi har snakket med henne. Ja. Får komme tilbake da. Ja, ikke sant. Nei, men du, tusen takk for at du kom til oss og delte din historie. Veldig viktig, og et fokus som vi ikke så ofte snakker om, kanskje. Med så små barn som har hatt kreft. Jeg setter veldig pris på å få lov til å komme. Det er kjempehyggelig. Og det er godt dere har en sånn arena som det her til å sette fokus på det også. Ikke minst. Takk. Det ble en veldig fin samtale med en veldig fin fyr, ikke sant, Ida? Jo, og vi møter jo bare fine folk. Det gjør vi. Og det var jo fint å endelig få en mann hit også. Ja, og ikke minst at han kommer til å bli vår nye helseminister. Det gleder jeg meg til også. Ja, det er utrolig fint at vi fikk han nå. Ja, før alle andre. Ja. Nei, men han satte ord på veldig mange ting om det og hvordan det har påvirket han å ha kreft selv om han var så liten. Mm. Det overrasker meg egentlig. Litt skremmende, synes jeg. Ja, at det var... kan påvirke så mye. Ja. Men samtidig veldig fint. Fint at vi fikk satt fokus på det, og så har han jo blitt en fantastisk fin mann. Mm. Nettopp fordi han har gått gjennom det han har gjort. Mm. Det er sant. Ja. Så vi ønsker han masse lykke til. Mm.
Og han glemmer ikke oss nå, vet du. Nei, jeg tror ikke det. Nei. Og så har vi også lyst til å fortelle at vi har fått vår første sponsor. Yes, og det er ikke hva som helst. Nei, nei. Det er Farris Bad i Larvik, som har gitt oss 3 opphold som vi skal lodde ut. Mm-hmm. Så vi anbefaler alle å følge oss på Facebook og Instagram, for der kommer det mer informasjon, og vi kommer til å få noen fine folk som kan få lov å reise og kose seg. Mm. Eller så er vi jo 1, 2. Da har vi jo 2 opphold allerede som ja, har gjort det. Ja, det er sant. Men du hadde vært på Farris Bad, ja. Ja, og det er fantastisk fint. Det er, ligger helt nede i vannet, kjempefine lokaler, masse god mat, det er spa. Altså, det er fantastisk fint. Ja. Så det er bare å glede seg. Ja. Ok, og så hvem som kommer i neste uke, det sier vi ikke noe om. Dere får følge oss i sosiale medier, så finner dere ut av det.